inte slapp kan det kusala mig är att inte rycka henne dukade då när det är en gång. En mat och han är en koemi. En si han är en karaktär på. Arrenten är du kummoche nästan. Det var det så gärna det att bara få somalier och valdina karan hojor inte. Tas och arurto de lagar kavet. En arren tas och arurti arren morugle. Arren tavan är så kalliga. Royoinka ya abayasha ya walini taarintan ay taabatay inyar baa ka daba tartay ya aqii si soo qaatay inyar baa soo qaadatay maxay u fadhinaa qiyaa nagu jirnaa wayna nu tusnayna nu jirnaa waye inaga aad ma jirto laakiin isku furni fadhiin wayna nu tusnaa ka qirin isku furnaa wayna guriga ka baxna tanaa leena bala arur kuma siinayso soorba ci baa arur taa haysta habar ka tijiro hooyada ka wayna ma ka qayeyda ka wayn baa ma haysta waana Thank you.
sommer barnevar. Barna i departementet. Den ene her har dere tenkt å være barnets beste. Den andre her er foreldre som må følge litt. Men har dere gjort hjelpen jeg trengte for å få dere har tatt ungene våre som ble større til et sted? At de skal slippe dem også. Og de har ikke bedre enn de har vært. Nei, ikke i krigen her. Jeg ikke i krigen nå. Jeg her nå. Det det jeg spør til dere, og jeg vil at dere skal gjøre et eller annet for dere tar ungene og sprer de forskjellige steder. Så vi vil ha våre rettigheter. Vi muslimer, og så barna våre må passe muslimsk familie. Og vi kommer her i Norge for å få fred og ro, og passe på at vi ikke blir skrevet til Somalia eller krig og bomba. Så de som har det, jeg synes det bedre å være bombe i Somalia, fordi jeg ikke svært hvis jeg ikke mister. Fordi det da ikke mange problemer her i Norge. Mange foreldre mister barna sine, og det mange sorg, og det syke uten å gro. Mange seksballer skriver rundt dem som sant, ikke usant. Noen skriver skriver sant og usant, og de ser deg ikke mellom bekymmer mellom. Og så tar de barna våre med en gang. De sier et krig som de ikke ser. Et krig som de ikke ser. Dere må ikke ta barna våre uten grunn. Så vi har mange tiltak på gang.
gang for å styrke barnevernets kunnskap og kompetanse i utdanningene og ute i de tjenestene som i dag representerer barnevernet. Og det kommer vi til å fortsette med. Og vi har akkurat lagt fram en stortingsmelding som heter stortingsmelding eller proposisjon 106, hvor vi også tar opp veldig mange temaer for å styrke barnevernet generelt, styrke kvaliteten i barnevernet og styrke kompetansen i barnevernet også på dette området her. Så vi tar utfordringer i forhold til omdømme og gjensidig forståelse mellom ulike grupper og barnevernet på alvor, og jobber kontinuerlig med det. Så jeg tror det er det jeg får sagt nå i dag, og så har jeg fått et brev fra dere som jeg skal lese, og som jeg også skal overlevere til statsråden, sånn at hun også får med seg det budskapet som dere har delt med oss i dag. Så takk for at dere har kommet. Det som man bare tusen hjertelig takk, vi takker statssekretæren. Det er egentlig det som også er litt viktig her, det er noe som skiller seg. Det er en somalske dame, det er greit, og vi har enkelte saker, men det har vært en rettssak hvor det er vanskelig, hvor man på en måte da vurderte, og det har ikke vært med vurderinger i forhold til dette med kulturkompetanse. Og det er veldig sentralt og veldig viktig. Nå har vi direkte en offer, en somalisk mor, som egentlig blør i nesa. Nå har hun kjørt rett i sykehuset. Vi har veldig mange somaliske med somaliske bakgrunnmødre som ikke får den oppfølgingen de trenger i forhold til psykisk helsevern. Og det synes jeg gjelder også veldig mange andre. Men vi håper at statsråden tar med enkelte skjebner, enkelte historier, hva som er barnets beste. Og ikke bare kultursensitivitet, men kulturkompetanse, religion. Vi har også veldig sterk imot at man splittes av søsken. Vi vet at veldig mange, en god del barn av somalisk opprinnelse som har flyttet, tatt av barnevernet, nå er splittet med ulike familier, og den splittelsen er jo ikke barnets beste. Fordi at barnet rømmer fattig fra fosterforeldre, de rømmer til familien. Og da har jeg håpet at statsråden ta med dette, og vi vil gjerne det man skal ha også en oppfølging, og vi kommer til å ordne dette med barnevernet gjør jobben sin særlig at vi følger oss, og det er veldig mange som er psykiske syke og som er lidelse, og man er formet til en dame som er dømt, det sier vi her, 4 år, og det er en dom, 4 år og 7 natter, og helt til slutt, før vi avslutter, så vil jeg altså legge til det ene poenget som noen har hatt om at dere ønsker at barna også skal kunne få hjelp fra noen som kommer fra samarbeidskultur, samme land med somalsk bakgrunn. Og vi er også veldig opptatt av å rekruttere også fosterforeldre og ansatte i barnevernet som kommer fra ulike kulturer og jobber også veldig for det. Og det trenger vi også et samarbeid med miljøene for å få til enda bedre. Så er vi også opptatt av at foreldre som, hvor det er behov for at barna får hjelp fra barnevernet, at de foreldrene også har ofte behov for hjelp selv. Og derfor så jobber vi også for å utvikle tiltak som gjør at vi enda bedre enn vi gjør i dag kan også følge opp og hjelpe foreldrene. Det er klart at mange foreldre kan oppleve det som en krise når barna trenger hjelp fra barnevernet. Og derfor så må vi også ha en oppmerksomhet for foreldrene, og vi vet også at det kan være bra for barna og vite at foreldrene også får hjelp i en sånn situasjon. Så tar jeg med meg brevet, og så takker jeg for at dere har presentert mye historier for oss å komme i vårt arbeid. Unnskyld! Det er noen interesse å ta barna. For de første familier tar 80.000 kroner hver barn. Men vi tar 2.000 kroner mat og medisin. Ikke lov, vi er faktisk. Sister, og Kai, hva er det du har ting her? Er det skrevet på maskinen? Er det skrevet? Kan jeg stille deg et spørsmål du ser ut? Er du barn? Ok. Du er som du er her som barn. Ok. Når du er her, du er her barn. Fire som barn. Eller, det er jo ikke man sier du har 2 barn. Du leverte på skole. Nå er barn 4. Nå er jeg til middagen, og barn er vei til skole. Da, du skulle først spørre lærere deg, hvor er barnet min? Og da sa jeg, barnet min, det er noe bare barnebarn som kaller livet. Du må lette deg selv. Hvor er du for det?